Vi skal lage en sånn tabell, vi. Her har vi et kurs, tempel IBE 151, A, B, C, D, E, F. Og så har vi et annet kurs, IBE 110, A, B, C, D, E, F. Ok, hva skal vi telle opp her? Jo, studenten som fikk A i begge kursene telles opp her. Han som fikk B i IB 151 og A i 110 telles opp her. Så det er det som er utgangspunktet vårt. Og da ligger det en litt komplisert løsning fra før, som er litt mer avansert. Vi skal lage en enkel løsning i dag. Så flyttet den opp dit, opptelling karakterer. Her er beskrivelsen. Sammenligne karakterene studentene får i to kurs. Vi har en tabell med karakterdata. Studentnummer, kurskode, karakter. Den ligger vi har tatt den inn som et regneark. Personnummer er forkortet her, så det er ikke, eller kanskje vi skal delete den. Så da har vi karakterene, ADM 100B på den studenten. Så vi har en liste her av fag, vi har en liste av studenter, og vi har karakter. Jeg lurer på ikke fikset de der personnummerne, de skal ikke være gjenkjennbare i hvert fall. Men vi kan nå save den der for sikkerhets skyld. Og vi har allerede lest inn karakterene her til en tabell. Så de ligger her. Studentnummer, emnekode, karakter. Og det nummer er ikke studentnummer, det er et annet nummer. Yes, vi får sette her med PowerPointen vår. Så vi har altså en tabell. Et regneark som vi leste inn til Access har vi allerede gjort, og da har vi studentnummer, kurskode, karakter. Skal vi registrere de her i en todimensjonal matrise, kurs 1, kurs 2, som jeg sa der. Her skal vi fortelle hvor mange som fikk A i begge kursene, og han som fikk C i kurs 1 og A i kurs 2 kommer her, og han som fikk D i kurs 1 og C i kurs 2 kommer her. Vi skal ha felt for å velge to fagkoder, kommabokser, knapp for å starte programmet, og så må vi kunne vise resultatet. Her foreslår vi en subform. Inndata, utvalg av to fagkoder, gjør seg bruker brukersnittet, IB 110, IB 151, som eksempel der. Og så skal vi kun ta med studenter som har fått eksamen i begge fagene. Så hvis det er en som bare har tatt det ene, så tas ikke han eller hun med i tabellen. Om en student har flere karakterer i samme fag, så bruker vi den beste. Og dette her er typisk med databehandling. Når du ser på oppgaven i første omgang, så ser den veldig grei ut. Ja, vi har studenter, og de har tatt de to fagene, og de har karakterer i begge fagene, og da pøser vi din tabell. Men så kommer komplikasjonene. Noen har karakterer bare i det ene faget. Noen har tatt opp igjen et fag, så de har flere karakterer. Så poenget er, vi får alltid noen unntak som vi må håndtere. Her er to unntak. Sentrale oppgaver. Ja. Indekser til grei. I Visual Basic er helt tall. Vi må omregne bokstavene til tall. Så vi må lage en liten fiks for det. Og sånn er også virkeligheten. Det er ikke sikkert at virkeligheten er representert på en måte som er grei for datamaskinen. Vi må også konvertere. Og her er det en enkel konvertering. Vi må konvertere bokstaver til tall. Ja. Alt det her tar ikke vi nå. Men, så det jeg har tenkt å gjøre, jeg har tenkt å
Her ligger det en avansert løsning. Og her ligger da prosentverdier skal det være. Eller fikk jeg prosentverdier? Fikk vel ikke det. Jeg tror denne virker ikke. Ja, jeg har ikke laget den her. Neida. Vi ser. Jo da, der fikk vi prosenter nedover her. Ser dere det? Jeg ba om kolonnesummer. Der ser vi prosentvis i fordelingen. Hvis jeg kjører om igjen nå, og ber om prosent, ja, det må vi. Da er den 100%. Det er alle prosenter, det er fordelt på total. Men nei, vi skal ikke holde på med noen prosenter, sånn at vi skal kun få til opptellingen, så dere heller studere denne løsningen her, som er mer avansert senere. Karakterdataen ligger her. Vi ser at vi har en ID for studenten, en emnekode og en karakter. Ok. Så vi skal lage oss en ny form, create, form design, og der er formen vår. Vi skulle ha de komboboksene våre, og de finner vi der. Ja. Karakterdata. Vi skal egentlig bare ha emnekode. Emnekode 1, og så må vi fikse den, for selvfølgelig, vi har ikke noe, jeg liker ikke, select distinct, som vi har gjort mange ganger før. Stemmer denne her? Ja. Så har vi gjort før. Vi lager, tar kopi av den her. Ctrl-CV. Emnekode 2. Og den skal hete CMB fag 1. Og den heter CMB fag 2. Og så har vi en knapp som sier tell opp. Og vi må gi navn til den. Kom, tell opp. Ok, denne her skal gjøre jobben. Vi må ha en event. Klikk event. Ok. Jeg skal gå gjennom min tabell, så jeg trenger en rekordsett. Så derfor før uten å tenke så mye så lager jeg de vanlige variabler vår. String SQL er string dim standard set as record. Det er selvfølgelig bare navnet jeg finner på, men jeg bruker det hver gang, så jeg får tenke på nye navn. Ok. Nå må jeg begynne å tenke. Problemet vårt er at vi skulle gjerne hatt en tabell der vi hadde en student og alle karakterene, men det har vi ikke. Vi har en tabell med en linje per eksamen, kan du si. Så la oss tenke litt på hva vi skal gjøre. Tabellen vår har vi har studentnummer. Vi har fag og vi har karakter. Og det jeg gjør nå, det gjør jeg så å si uansett hva jeg skal programmere, hvis det ikke er helt greie ting, så lager jeg noen enkle eksempler.
Student nummer 1 har tatt faget X og fått karakteren A. Og de to fagene vi har valgt er nå X og Y, så vi er kun interessert i de. Ok. Han har tatt om igjen X en gang før, og da fikk han C. Student nummer 2 har tatt X og fått en C. Student nummer 2 har tatt Y og fått en B. Student nummer 3 har tatt Y og fått A. Student nummer 4 har tatt X, fått en A, og tatt student nummer 4 har tatt en Y og fått en C. Ok. Dette er et eksempel. Med fag. Vi skal bruke denne. Hvordan løser vi det? Jo, vi sorterer på karakter. Så vi har A-en først. Så da, det vi egentlig gjør da, ignorerer den. Sånn? Vi har beste karakter først. Og det får vi med å sortere. A sorteres før C. Da er det problemet løst. Vi har et problem her. En har bare X. Men når vi kommer ned hit, og får vi et nytt nummer, en ny student, så ser vi at vi har ikke to karakterer på student 1, så vi ignorerer student 1. Så det vi gjør, vi sorterer på studentnummer. Så jobben vår blir, her får vi student 1, han har tatt X. Vi registrerer karakteren på X. Så kommer vi til student 2, og da ser vi en ny student. Da bare glemmer vi at vi har registrert den karakteren her. Da registrerer vi karakteren C for X. Greit? Så her har vi registrert at registrerer at 2 har fått karakter C i X. Og her legger 2 inn i tabell. For han har fått med C, D som parameter. Greit, da er vi ferdig med 2. Vi har kommet til 3. 3 har fått en Y i A. Tre har tatt kurset i og fått en A. Da må vi Er det vanskelig for oss? Vi ville jo helst at det kom i samme rekkefølge. For nå må vi huske at dette er fag 2 og ikke fag 1. Det ville være enklere for oss hvis vi hadde byttet om her. Så vi sorterer på fag også. Det ville gått og så bare registrere at det var Y, og så husker at det er Y-karakterene. Sånn. Det er mulig vi kan gjøre det, men da kommer vi til X-karakterene. Nei, jeg tror vi skal sortere slik at dette kommer i rekkefølgen, slik at du får X først, og så Y. Så vi løser det problemet her med sortering. Og det er det jeg skal forsøke å gjøre nå. Men vi kan jo, før vi går videre, kan vi legge inn noen feilkontroll. Og hva var det vi hadde de to variabler her? Den het CMB fag 1 og CMB fag 2. Vi skal i hvert fall ha verdier for de. Og det gjorde vi i går også. If is 0, CMB fag 1, then call MSG box
oppgi eller velg velg fag 1 feilmelding, sant? Vi vil ikke ha noe tull inn i koden vår. cmbfag1.zfokus, vi setter kursor der bare for å være høflig mot brukeren, og så sier vi exit sub. Men det er ikke dumt å sette kursor der, for ikke bare får han en melding, men han får også beskjed om hva han skal gjøre. Greit. And if, da har vi tatt den, og så lager vi en kopi, og vi skal ha samme dritten en gang til, men nå med 2 og 2. Og så er det en feil til. If cmb fag 1 er lik cmb fag 2, vi har akkurat samme tilfelle i går, den hva gjør vi for å slippe å skrive? Yes. Og så, det her er jo ikke dumt å ta med på eksamen noe sånn kode, for hva for å skrive noe? Det er nok ikke en ståkarakter fortsatt, for man har ikke løst problemet enda, men man er i hvert fall på vei. Ja. Nå kommer det spørsmålet. Vi skal lage denne setningen. Standardsett er lik. Select stjerne from karakterer. Så lurer jeg på, heter den karakterer? Hva heter karakterdata? Og det var det nummer, emnekode, karakter. Skal vi plukke ut alle karakterdata? Nei. Vi skal ha de med emnekode er lik, og så sin det string. Eller emnekode lik cmb fag 2. Ok. Det jeg sier nå, vi skal plukke alfa karakterdata, men vi er kun interessert i eksamener som gjelder fag 1 eller fag 2. For det er jo det brukeren har valgt. Det er de to vi skal sammenligne. Så hva de har fått i alle andre fag, det er uinteressant. Men så var den her sorteringen. Jeg legger på en ny linje her. Order by, hva heter den der? Heter studentnummer? Jeg husker jo ikke fra det ene til det andre. Nummer. Nummer, emnekode, karakter. Ja vel. Order by nummer, emnekode, ok, der får vi først karakterer som gjelder for samme student kommer under hverandre. Emnekodene kommer i alfabetisk rekkefølge. Er det lurt? Ja. Spørsmålet er, kan vi se på den resultattabellen hvor vi har et lite problem her? Vi hadde en firkantet tabell, sant? Og vi hadde vel den i vår fine PowerPoint her. Ja, og der ser vi at vi skal ha fag 1 her, og fag 2 her. Eh,
Hva er fag 1? Jo, det er det første faget vi leser. Det er det som oppgav i grensesnittet her. Så oppgav han emnekode 1. Så vi ønsker å få emnekode 1 her. Nå ser du problemet med terminologi. Noen ganger kaller jeg emnekode, noen ganger er det fag, og står det pinne i det kurset, den powerpointen. Men vi forstår hva de mener. Ok, hvis jeg sorterer de alfabetisk, hvis han sier fag 1 er X og fag 2 er Y, da blir det X og det blir Y. Fair enough, og da må vi ha X foran Y. Så vi vet at den første er fag 1 alltid. Ser du hva det er? Altså, hvis jeg nå skal summere opp det her i litt finere. Vår tabell ser sånn ut. Fag 1, fag 2. Hvis han har sagt X og den sier Y, og vi sorterer filen på emnekode, så kommer X før Y. Altså fag 1 før fag 2. Og fag 1 er da kolonneindeksen. Fag 2 er rad. Yes, no problem. Men hva hvis han sier Y der og X her? Da kommer Y, skal vi se, da kommer X før Y. Nå, sant, for vi sorterer alfabetisk. Nå er kommer fag 2, som er X, før fag 1. Og så blir fag 2 blir da kolonne, og fag 1 blir rad. Det er litt komplisert, vi kan takle det, men jeg har et annet forslag. Hvis fag 1 er større enn fag 2, så bruker vi standardsortering. Da kommer altså 1 før 2. Men hvis fag 2 er større enn fag 1, så sorterer vi motsatt. Yes. Det er lurt. For da vet vi alltid at det første faget alltid kommer først. Og det fikser vi her. If fag CNB. Så det som er kluet her er å sortere de inndataene. Og nå skal vi ta emnekode baklengs. Da vet jeg alltid at det som kommer først er student nummer 1. Altså vi sorterer på student nummer. Det som kommer først av fagene, det er fag 1. Fag 1 kommer alltid først, uansett hvordan det er alfabetisk. Så kommer fag 2. Og gode karakterer kommer alltid før dårlige karakterer. Yes. En liten svakhet i koden min nå er at her er det to setninger som er forferdelig like. Men det var jo lett å lage det, for jeg bare kopierte det. Men det er en svakhet. Hvis vi etterpå finner en feil, og så fikser vi feil her, så glemmer vi å fikse feil der. Det går an å fikse. Vi kan for eksempel, det ser eneste forskjellen de to setningene er at det står en DESC der. Så, vi kan forbedre den der, uten at det er veldig viktig, og selvfølgelig på eksamen vil vi aldri bry oss om det her. Vi sier at
sortering er lik blank, og så sier vi her at sortering er lik DESC. Og så sier vi her, hva sa du? Du brukte standardsettnavnet på SQL-setningen, det er meningen. Det var ikke meningen. Sånn går det. Sortering må vi definere. Ok, hva gjør jeg her? Jeg bare manipulerer den setningen. Jeg sier at hvis det er tilfellet, så er sortering blank. Hvis ikke, så er sortering, jeg trenger ikke den, for jeg har... Hvis ikke, så skal jeg sortere motsatt vei. Så den, da blir det emnekode DESC, hvis det er det tilfellet. Så det er nøyaktig det samme jeg gjorde i sted, men nå har vi bare en sånn string SQL-setning. Very good. Og da skal vi bruke standardsettet vårt. Altså, dette er ikke lett, men det er den sorteringen som løser alle våre problemer. Vid standardsett. Ok, nå skal vi gå gjennom alle karakterene for de to fagene. Yes. Og nå skal vi registrere første karakter. If emnekode er lik CMB-fag 1, i så fall registrer, husk. Yes. Og da sier vi karakter fag 1 er lik karakter. Og så må vi huske hva som studentnummer det her. Så vi må deklarere karakter fag 1 er string. Og så må vi ha dette studentnummeret. Nummer as long. Yes! Ok, så hvis emnekode er fag 1, og vi vet at fag 1 alltid kommer før fag 2, da registrerer vi karakteren til det faget, og så husker vi studentnummer. Else? Ja. Hvis vi kan sette studentnummer til noe ugyldig her i begynnelsen. For sikkert skyld. Hvis nummeret er det samme og ok. Jeg programmerer og tenker, men nå tenker jeg, her kommer det her kommer det dårlig brukergrensesnitt når de bygde denne høyskolen, så skrev jeg et notat som ingen tok hensyn til, men det sa jeg 1. Alle rom bør ha stikkontakt uttak i gulvet. Har vi gjort det, så har vi sluppet denne her. Vi foreslo også at de skulle legge inn tomme rør, så man kunne trekke nye ledninger til. For jeg sa, ok, i dag er det etternett, i morgen kan det komme en ny kabelløsning.
da vi slipper det her. Og så sa vi at det må være lys på tavlen og ikke lys på lerretet. Hva betyr det? Det betyr at lerretet henger foran lampene. Så lampene ligger bak lerretet. Men det har ikke de klart å forstå. Men det var brukergrensesnitt. Ok, hvor er vi? Vi har funnet fag 1. Og siden fag 1 alltid i vårt system kommer foran fag 2, så vet vi, nå skal vi huske denne karakteren. Så vi husker karakteren, og så husker vi studentnummeret. Ok, det var ikke fag 1. Hvis det er samme student og det er fag 2, yes, da har vi funnet den andre karakteren for denne studenten. Det er det vi er egentlig ute etter. Nå har vi fått en student. I sted fant vi fag 1, nå fant vi fag 2. Da skal vi oppdatere R1. Og det har ikke vi deklarert den da. Uff, vi må deklarere det her. Private her vet vi hvor stort array er. Det er 606 array. Og det er en integer. Ok, da sier vi at resultat av karakter 1, den registrerte opp i høyre der. Nå har vi fått en ny karakter. Er lik den der pluss 1. Bortsett fra, altså vi gjør, vi, her registrerte vi første karakteren, nå har vi funnet andre karakteren, det er den som ligger her, den der. Og det var, ja, bortsett fra, ha, det var vel, den første her er raden, og den andre er kolonnen. Ok, så vi valgte å definere det sånn. Da kommer karakter 2 der, og karakter 1 her. Yes. Pass på å få det riktig rekkefølge. Men vi husker at karakter 1 skulle være kolonne, og karakter, den neste karakteren på fag 2 skulle være rad. Og raden kommer først av kolonnen. Vi kan kanskje angre på at vi ikke definerte det omvendt, men shit, det er jo sånn gjorde vi det. Dette her fungerer utmerket, bortsett fra at her forsøker jeg, her skal jeg en verdi fra 1 til 6, og jeg oppgir en verdi fra A til F. I tillegg så må vi jo sjekke med den her, fordi at verden er ofte veldig litt sånn rotete. Er det bare, ja, jeg har fikset sånn at det bare ABC-karakterer. Alt bestått, altså sånn ATF, det står ikke møtt og sånne ting, det har jeg filtrert ut allerede. For det sto vel opprinnelig den her. Nei, jeg har noen blanke karakterer, sant, og sånne ting, godkjent og sånne ting. Så det har jeg filtrert bort. Og det er også et problem vi alltid møter. Data er ikke konsistente. Og hvis du spør folk, så sier de, å ja, karakterer er fra ATF. Ja, er det registrert bare ATF? Ja da. Ja, men det står jo godkjent der. Ja, ja, men det er for de som tar kurs der, ikke karakterer, sant? Men sånn må du holde på når du skal sitte og spesifisere. Så det er bare tull, karakteren er ikke fra ATF. Det er ATF pluss noe attot. Men vårt system virker bare fra ATF, derfor sorterte når jeg leste inn de karakterene fra regnearket, så fjernte jeg altså ikke bare ATF. Så det slipper vi å tenke på nå da, i hvert fall. Men vi har et problem. Vi har en karakter fra A til F, og skal ha et tall fra 1 til 6. Ok, jeg må lage en funksjon. Private function. Kanskje vi skal skrive det rett. Hva skal vi kalle den? BT. Bokstav til tall. Ta inn en bokstav. String. Og hva skal den returnere?
en integer. BT er lik. Vel, hvis jeg sier få ASCII-verdien til karakter minus ASCII-verdien til en A pluss 1. Ok, hvis det var en A nå da, da får vi ASCII-verdien til A, side 65, minus 65 er 0, pluss 1 er 1. Så A er 1. B blir da lik 2, og F blir 6. Da må vi skrive her, BT, ikke Bergens Tidende, men altså bokstav til tall. Og så må vi ha en parentes der, og så må vi ha BT på den nå. BT, og en parentes der har vi, og BT der, og BT der. Der. Så. Da har vi løst problemet med at vi har bokstavkarakterer. Nå er det som om det var 1-6. Går det her bra nå, hvis jeg skriver en difte? Skal vi skrive det ut i resultat, da tar jeg oss, først må jeg delete det, så ikke vi henger noe rusk fra før. Delete stjerne from resultat. Er ikke det det heter, det er greia vårt. Tabell. Resultat. Ja, det er det samme som er greia, men det går bra. Det er ikke noe. Vil dere forvirre at det står resultat der? Som et ergei, og resultat her som en tabell. Nei, vi får godta det. Ok, nå er den tomt. Og så går vi for i lik 1-6. Og så må vi se på hvordan denne resultatfilen var definert. Ja. Den har nå sett av fag 2, sett av fag 1a, fag 1b, fag 1c, fag 1d. Ja, det er da bare en ledetekst. Det skal vi klare å få til. Insert into resultat values. Fag 2, fag 1a, fag 1b, fag 1c, fag 1d, fag 1e, og fag 1f. Values. Og alt det stringer her. Første er fag 2, og det er bokstav A, B, C. Så det må være det motsatte. Vi har i 1-6. BC sier CHR, jeg lager en bokstav, ut av ASCII-verdien til A pluss i minus 1. Ups. Ok. Jeg skal skrive i fag 2, som vi så i tabell A, B, C, D. Men jeg har 1, 2, 3. I lik 1.
Da skal jeg ta askeverdien til A, legge til I, minus 1, det blir askeverdien til A, bokstaven til den, da får jeg ut en A i første feltet. Og så er det, ja, her kan vi jo med fordel ha en vid resultat, nei, det passer ikke helt. Resultat, vet du hva, jeg kaller den her for en array. Så slipper vi å ha samme navn. R. Og da blir det R av. Det første er raden, det er I. Det neste er 1, for det er det A vi er ute etter her. Og så er det bare til å kopiere bortover her i vilden sky. Det var 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og den skal være 2, det B-ne, og den skal være 3, det C-ne, og den skal være 4, det D-ne, og den skal være 5, det E-ne, og det er F-ne. Og da skal være 6. Og den første her, ja. Så må jeg bare putte på sånne fine komma. Som ASCII-greiene har. Og her er det integral, så skal ikke være noen stringer. Og så kan du egentlig ta denne møkken der, og så bare kopiere det bortover. Men nå lager jeg en string og en string og en string, og så må vi ha en parentes på slutten, og da er vi vel fornøyd. Yes. Så må vi kjøre setningen current db, og da bruker vi bare en execute string sql, og da blir den lagt inn. Next. Og så har vi deklarert dim i as integral. Og her har vi sikkert en del feil. De bør karakter 1, tror de hadde deklarert den. Karakter, ja, det var finere med karakter fag 1, så vi kaller den karakter fag 1. Fina ordet. Yes. Sier vi den. Ja. Det er klokken 11. Vi tar en pause, og så kjører vi den her neste time og går gjennom og ser på den. Og så kan vi etterpå se litt på den litt mer avanserte tello. Den kan vi rename til Nei, vi tar pause til kvart over. Så tar vi og ser på denne her, finner ut hva vi egentlig har gjort. Og så sjekker vi om det virker. Og da sjekker vi med det eksempelet på tavlen, og så kjører vi etterpå. Yes. Vi kan si en ulempe her er at vi har reelle data, tusenvis av karakterer. Hvorfor er det en ulempe? Jo, for når du skal teste, så kan det være litt vanskelig å se på om de reelle, de er tusen av dataen. Så vi muligvis skal lage en egen sånn, karakterdata med litt enklere karakterer. Noe av det vi har her, for å se om det virker på de eksemplene vi har. For da er det mye lettere å se på den kontra fasiten. Vi har en fasit her, for vi kan regne i hodet. Men hvis du ser på en karakterdatatabell her, så kan ikke vi regne i hodet. Vi får mye data.